Under min side så finner du familiemappa. Her er vi inne på Kari Nordmann sin familiemappe. Og her ser vi at Kari har knyttet til seg sin sønn, som heter Ola Nordmann. Det vil si at hun har slått sammen de to kortene, slik at hun kan få en oversikt over sønnen sine lån. Hun får også varsler fra denne lånekontoen. For å sette opp familiemappa, må du logge ut deg selv. Og logge inn barnet ditt. Her er vi inne hos Ola Nordmann. Da går vi inn på min side, og nederst finner vi familiemappa på hans konto. I dette feltet må du lete opp deg selv. Det er best å søke på bibliotekkortnummer. Så trykker du «Send tillatelse». Så må du logge Ola ut igjen. Og logge inn deg selv. Her må du gå inn på min side og inn på familiemappa. Her må du godkjenne den tillatelsen som Ola har sendt til deg, eller som barnet ditt har sendt til deg, til å se dens lån. Når tid som helst kan både du eller barnet slå av denne her forbindelsen. Nederst i familiemappa står det ganske godt forklart hvordan du skal gjøre, og hvordan du bruker familiemappa.